Ja, her er testen om alkohol, da. Skal se nærmere på svarene som er riktige der. Navnet til alle alkoholer ender alltid på OL. Alkohol. Neste. Hvilket grunnstoff finnes i alle alkoholer, men ikke i hydrokarboner? Riktig svar. Oksygen. Wurzbottle-forsøket viser at det er gassen eller væska som brenner når du tar fyr i alkoholer. Ja, vi kan jo se på forsøket her. Du ser at det er gassen som tar fyr, ikke væska. Det er ikke noe væske der oppe. Alle alkoholer kan løses i vann. Det er feil. Det er faktisk bare noen få alkoholer som kan løses i vann. Hvordan kan man lage alkoholen etanol? Etanol, det har vi jo vært innom på skolen, hvordan man lager det. Det finnes jo flere måter, men den vanligste og den gammeldagse er at du bruker gjær, sukker og vann. Og så lar du gjæra spise sukker og lage etanol. Så det er riktig svar der. I parfymeflasker og aftershave brukes det etanol. Etanol er ikke så giftig som de andre typene. Glycerol hadde vært uegnet, fordi da ville du bare fått håndkrem ut av det her. Mens butanol og metanol, begge de to, er så giftige at du kan dø hvis du drikker det her. Så for at ikke han lillebror eller lillesøster skal finne på å smake på det stoffet som lukter så godt i parfymeflasker eller aftershaven, og dø av det, så bruker man etanol. Og grunnen til at man bruker etanol er at etanol kan blande seg med en del luktstoffer som vann ikke kan blande seg med. Den andre grunnen er at etanol fordamper ganske lett, så det som blir sittende igjen i huden da, det er duftstoff og ikke etanol. Hva er navnet til alkoholen med formelen C4H7OH? Det var den her jeg hadde gjort feil på da jeg lagde testen, og riktig svar her er butenol. Butenol. Og grunnen til det er at hvis du ser her, så er det C4H7. Hvis det hadde vært akkurat dobbelt så mange H som C her, så ville du fått buten. Men du mangler en for å få dobbelt så mange, og i stedet for den ene H-en, så har man fått det i OH-gruppa. Så her er da riktig svar butenol, ikke butanol. Eller ikke pentanol. Det er ikke fem karbonatomer her. Det er ikke rumpesprit. Rumpesprit er det samme som vanlig sprit eller etanol. Og det samme denaturert sprit. Det er etanol som er gjort sånn at du helst ikke ønsker å drikke det. Neste spørsmål. Alle alkoholer er giftige. Nei, det er ikke riktig. Det er feil. Blant annet så er det sånn at den toverdige alkoholen propylenglykol, den blir brukt i godteri, sånn som vingummi. Så alle alkoholer er slett ikke giftige. Alkoholen glykol, propan-1,2-diol, brukes i frostvæske. Du blander den med vann. Da vil den blandingen få lavere frysepunkt enn vannet. Med riktig blanding så fryser ikke det her før ned mot 40 minusgrader. Så glykol brukes sammen med vann til å lage frostvæske. Alkoholen glycerol, 1,2,3-propantriol, brukes i håndkrem. Det er riktig svar der. Bare ett av disse alkoholene kan ikke løses i vann. Hvilket? Og da er det sånn at de alkoholene som har få
karbonatom, og de kan løses i vann. De har kort karbonhale, så OH-delen av molekylet der, den utgjør en større del av molekylet, og dermed så, og det den delen som ligner på vannet, og kan blande seg med vannet. Så glykol jo frostvæske, som sagt tidligere her. Den blander man jo med vann for å lage frostvæske. Og den alkoholen av de her som har lengst karbonhale, det blir jo da butan-2-ol. Så den kan ikke løse seg i vann, mens de andre kan. Metanol eller træsprit giftig og kan føre til. Det kan føre til blindhet hvis du ikke drikker så veldig mye av det. Det kan være midlertidig blindhet som går over. Eller du kan dø av det hvis du får nok i det av det stoffet. Og det ikke snakk om mye, det bare snakk om noen få milliliter. Så under et glass egentlig nok til å ta livet av det. Så det da et eksempel på en alkohol som veldig giftig. Og som du ser på flaska her, så står det dødninghode, og det betyr akutt giftig. Og så står det også en flamme, som betyr at det veldig lett antennelig. Så det da riktig svar der. Så hvis det da sender inn, så ser vi at alle oppgavene gjort riktig her. Det var da testen om alkohol.